Velkommen til temamøtet her i dag. I dette foredraget blir det som alltid ting satt på spissen. Livet er nyansert, det er ikke sort-hvitt. Som det jeg sier, må man finne selv hva man legger i det. Det er ikke jeg som bestemmer det. Jeg har mange foredrag på YouTube, og der er det bare å gå og se. De ligger der. Enten man har sett de, eller vi ser de en gang til, så ligger de ute på nettet. Tema i dag, det er vanskelige konflikter om barn. Kan du løse en slik konflikt alene, eller enda bedre, sammen med den andre foreldren? Det er utgangspunktet. Hva må heller kalle konflikten en uenighet og ikke en konflikt? Det er et godt utgangspunkt. Det er en god start. En uenighet er mye mindre negativt ladet enn det å kalle konflikt, og derfor er det også lettere å løse i praksis. Så det er i hvert fall veldig lurt, både utenfor og i domstoler, og så tone ned ordspillet. Eller for å si det på en annen måte, ordene du bruker kan avgjøre hvordan ting ender. Har du egentlig tenkt på det? Noen skjønner det, andre skjønner ikke. Noen skjønner det, men glemmer det i kampens hete. De vet egentlig hvordan de skal håndtere, men når de blir emosjonelle, når man slutter å bruke fornuften, men lar følelsene overta, så kommer det ord ut som kan være veldig ødeleggende. Enten i alle saker om barn, i alle sammenhenger. Livet, det er som en reise. Alt fra en kort reise for noen, og for andre så er det en lang reise. Det er du som bestemmer om det skal være en positiv eller en negativ reise. Det er ingen andre som bestemmer det. Selv om du har gjort mange elendige valg tidligere i livet, så bestemmer du likevel selv den fremtidige reisen din. Skal den være positiv eller negativ? Det er faktisk opp til deg. Nøkkelord her er å tilgi deg selv og andre. Ofte så er det nødvendig å tilgi seg selv for de dårlige valgene man har gjort. Slik at man kan liksom komme videre med seg selv. Mange klandrer seg selv for kanskje de har fått barn med en de ikke skulle fått barn med. Det er deres eget ansvar. Men det, man må fremdeles tilgi seg selv, for ellers blir man hengende i den tabben, da, at det blir en sånn mantra i livet. Man må også lære seg til i den andre parten. Hvis man ikke greier det, så må man lære seg å leve med det som har skjedd og det som skjer. For så lenge du ikke greier å legge ting bak deg, så vil det hele tiden hemme at du skal komme videre. For du blir stående i en sånn gjørmehaug hvis man ikke greier å legge ting bak seg. Så det er ikke noe sånn at man anerkjenner det som har skjedd hvis man tilgir noen, men det betyr jo at man legger det bak seg. Så det betyr ikke at man tilgir noen, betyr ikke at man mener det var greit, eller at det er greit det som skjer, men det man gjør er at man setter en strek over det og går videre. Så er det mange som sier, er de ikke interesserte, eller de greier ikke, det er helt umulig. Mange mener at det er mye bedre å dytte ansvaret over på andre for sin egen ulykke, og helst la det bli der for alltid. At det er på en måte der noen andre som har ansvaret for at jeg har det sånn som jeg har det, når jeg ikke har det bra. Så hvis du tenker deg om, er du selv en problemløser eller en sutrekopp? Livet, det består av både små og store problemer. Og du kan enten velge å møte det som en naturlig del av livet, eller du kan velge å grave deg ned i dem, som mange gjør. Spesielt i saker om barn, som betyr så mye for mange, fordi det er tross alt barna. Men det er du som velger, ikke andre, om du er en problemløser, eller om du er en problematiserer som ikke kommer videre, og som fortsetter å grave. Og hvem tror du har størst sjanse til å lande en løsning til beste og ikke til verste for barna dine? For en del så er konflikten det viktige. Der er det ikke snakk om noe enighet. De vil ha en konflikt, og resultatet for disse blir ofte som det blir. Og mange gir seg aldri, fordi det er urettferdig, og det kan de ikke leve med. De kan ikke gå videre fra det. Jeg hadde en klient i retten for noen år siden,
Da sa jeg i hvert fall 100 ganger at han måtte passe på skravla når han forklarte seg for dommeren. Og den personen sa selvfølgelig at det skulle ikke skje, at skravla gikk. Og så skal denne personen begynne å forklare seg og begynne umiddelbart å gråte og sier unnskyld til meg. Det var fordi denne personen ikke hadde tenkt å holde igjen. Og da var det en red sånn der utspying av negativiteter. Og da er det bare en ende på sånt. Det er ikke noe tilgivelse i systemene på, hvis du sklir ut. Altså, du er nødt til å tenke hva er det som kommer ut av munnen din. Hva er det du utstråler? Altså, det er vanlig jobbintervju. Altså, du får jo ikke noe attraktiv jobb hvis du sitter i intervjuet og ikke oppfører deg. Det er jo helt logisk. Altså, det er ikke sånn at du sitter og er deg selv og hiver ut masse negative ting. Og så tror du at du blir valgt ut av, la oss si, 20 søkere, så er det du som blir valgt ut. Det er jo ingen som vil ha en sånn person inn i miljøet sitt, i arbeidsmiljøet. Og sånn er det også i Saker og Barn, men der er det ofte bare 2 jobbsøkere. Og da er det ganske naturlig at den som dommeren eller sakkyndig liker best, er den som blir hørt. Selv om ikke det nødvendigvis er den riktige personen. Den som forteller den beste historien, den pleier å vinne rettssaken. La oss si at jeg skal holde foredrag, som jeg selv synes er veldig bra, nesten genialt. Og så kommer det ingen for å høre på. Da har jeg 2 valg. Det er enten å tenke at alle andre er idioter, eller som jeg tenker at ok, da må jeg lage et foredrag som noen vil komme og høre på. Så da må jeg gå i meg selv og finne ut, er det noe jeg kan gjøre for at det jeg tilbyr er mer attraktivt? Er det hos meg løsningen ligger, eller er det de andre som har løsningen? Det er samme sannheten i livet, ikke sant? Hvem er det som eier sannheten i mitt liv, for eksempel, eller i noen andres liv? Det er jo selvfølgelig at du eier den selv. Det er jo ikke andre som eier din sannhet. Så du bestemmer jo din sannhet. Men kanskje det er sånn i alle relasjoner, at trikset er å se mer innover i seg selv enn bare se utover mot alle andre. Kanskje ikke alle andre er idioter allikevel. Kanskje det er også noe med meg å gjøre. Kanskje jeg får frem det verste i folk, fordi jeg kommuniserer på en spesiell måte. Kanskje jeg ikke er så smart som jeg tror. Altså, de fleste som kjører bil mener at de kjører mye bedre enn gjennomsnittet, men det er jo ikke mulig. Og gjennomsnittet er jo gjennomsnittet, det er jo de fleste. Dette med offerrollen, det er jo veldig mange som elsker å være i dag, som bruker det veldig aktivt. Og er du en av de som danser offerrollen? Er motparten den andre foreldre en som liker å danse offerrollen? Eller gjør dere begge to? Må man være to for å danse god tango? Altså, må det være, eller kan man danse en god tango alene? Det betyr, kan man løse en uenighet på egen hånd? Eller må den andre være med på det? Hvis er det slik at jo flinkere jeg er, jo større sjanse er det for at det går bra, til tross at motparten stritter imot? Eller øker det sjansen for at det ikke går bra for meg? Sannsynligvis er det jo bedre jeg presterer, jo større sjanse er det for at ting ender bra. Så kanskje det er jeg som må gå i meg selv, og det er jeg som presterer hvis ikke motparten greier det. Men for mange så er det vanskelig å ta det inn over seg, så de er mer opptatt av at det skal være rettferdig. Og da greier de ikke, da tenker de at motparten er sånn og sånn, og da skal ikke jeg være noe bedre. Altså, den skal få igjen med samme mynt. Så dette er ikke kjønnsbestemt, dette går på begge kjønnene. Det er ikke noe sånn at den ene kjønnen er noe verre enn den andre. Noen ganger så vet man at den andre forelderen ønsker å straffe deg. Kanskje har en kort eller langvarig drøm om at du skal straffes hardt. Og det som kan være et aktuelt verktøy da, for noen, er jo da å ta fra deg barna dine, helt eller delvis.
Mye eller lite. Noen kanskje alt. Samvær. Men det er ikke alltid det er det motparten tenker. Men kanskje i mitt hode så har jeg bestemt meg for at det er det som skjer. Og det gjør kanskje at jeg angriper problemer feil. Fordi jeg har fått en sånn idé om at motparten egentlig bare vil meg vondt. Men kanskje det ligger andre ting bak, så hvis jeg greier å forstå det, så kanskje jeg greier å manøvrere meg i dette farvannet, så gjør at jeg kommer mye bedre gjennom det. Du føler og føler at du prøver og prøver, men det nytter ikke. Men det å føle noe har ikke noe med virkeligheten å gjøre nødvendigvis. Altså, det å føle, det kan like gjerne være helt feil som det er riktig. For det er bare noe vi har inni oss, det er ikke rasjonelt, og det å føle. Så man kan ha en fantasi om at det er sånn og sånn, men det som er viktig er å holde seg til virkeligheten. For fantasien er ofte 10 ganger verre enn virkeligheten. Det er veldig sjelden at katastrofefantasier ikke er 10 ganger verre enn virkeligheten. Stort sett så går det mye bedre enn de verste katastrofetankene tilsier. De fleste saker om barn, de ender bra i en eller annen variant. Ikke nødvendigvis at alle er fornøyd, men det pleier å gå bra for de fleste. I hvert fall de som skjønner hva som foregår og lever etter det. Noen ganger så må man, for å få til en løsning, må man selv gjøre det som skal til. Ikke i samarbeid med andre, men foreldrene, men i samarbeid med andre. Det er der man må legge igjen jobben. Hvis ikke det er noen respons hos motparten, så må man velge en annen metode. Det er klart at det er jo ikke noe, hvis man kan få til samarbeid, så er det selvfølgelig bedre. Og det at man ikke får til samarbeid i starten, betyr ikke at man ikke får det til etter hvert. Det er noe med å prøve seg frem, som alt annet i livet. Når man studerer, så må man jo, får man jo lekser, og man får prøver, og etter hvert så lærer man jo av prøvene, og etter hvert så blir man smartere og smartere. Og til slutt så tar man noe ting mer til seg. Og egentlig så er saker om barn er akkurat samme. Det er mye snakk om kunnskap. Altså hvor mye kunnskap. Det er jo sånn at jo mer kunnskap du har om det som foregår, jo lettere er det å håndtere det på en sunn måte. Hvis vi skal reflektere litt rundt det med uenigheter, altså og hva man kan gjøre i forhold til barna da, og den andre parten, så må man spørre seg, hvem er den andre forelderen egentlig? Hvor kommer denne fra? Alt starter jo for alle i oppveksten. Altså, hvordan var oppveksten til den andre parten? Altså, foreldre, hvordan var moren, hvordan var faren, søsken, hvordan var relasjonen i familien, er det en kommer den personen fra en familie hvor det har vært mye konflikter, alltid, og det er det fremdeles, eller kommer det fra en harmonisk familie hvor alle er gode venner? Eller er det noe midt imellom? Er det noe genetikk her som henger i her, eller et mønster i, mange familier har jo mønstre, og de går jo arv, det er akkurat som en stafett, altså mønstrene går videre og videre og videre, hvis ikke en stopper den stafetten, så vil det gå til neste generasjon. Så hvis jeg er en del av en stafett, og jeg gir videre til mine barn, så lever den videre og videre og videre. Men hvis jeg stopper og sier at ok, denne stafetten er over nå, så vil ikke den gå videre. Men i andre familier så vil det bare fortsette. Men jeg kan velge å stoppe den i min familie. Men la oss si at jeg har 3 brødre, og ingen av de er interessert i å stoppe i sin familie, så blir det sånn. Men det har ikke noe med meg å gjøre. Jeg kan bare gjøre noe med min egen lille kjernefamilie. Ble ikke motparten hørt som barn, så er det ikke noe stort sjakktrekk å ikke lytte til hva motparten sier som voksen til deg. For når det du gjør er at når du ikke hører på motparten, så trigger det de traumene fra oppveksten i forhold til foreldrene,
og ikke blir hørt, og da kommer det en overreaksjon. Da er det veldig kort vei til overreaksjoner. Og med overreaksjoner, hvis man fortsetter den flyten der med overreaksjoner, så til slutt så blir dette her håpløst. Så hvis man greier å styre seg vekk fra overreaksjonene, så har man sannsynligvis fått ned en god del av konfliktene, eller uenighetene. Så må du også tenke på deg selv, ikke sant? Hva er det som trigger deg? Er det motpartens ansvar at jeg ikke kan oppføre meg fordi jeg har hatt en dårlig oppvekst? Har jeg liksom rett til å herje med motparten fordi jeg har hatt en vanskelig oppvekst? Er det sånn at når jeg ser at motparten trigger meg, da kan jo jeg velge å ikke la meg trigge, selv om det er en del av min familietradisjon. Så sånn sett så kan jeg løse mye av uenigheten med motparten. Jeg ser at motparten ikke greier å gjøre endringer, så da må jeg endre det der. Men jeg må også endre meg selv, sånn at jeg ikke overreagerer på ting jeg er sår på. For hvis begge overreagerer på sårhetene sine, så blir det jo et kaos. Og hvordan er det å være barn i en sånn familie, eller en sånn, et sånt par med to sånne foreldre som ikke bor sammen? Og da betyr det at dine barn fortsetter dette her selv. Da er dette de lærer som små, da vil de ofte leve sånn selv i voksenlivet. Så det man lærer hjelper barna til å bli like dårlige foreldre som man er selv. Har du som jente blitt krenket regelmessig av din egen far i oppveksten, er det selvfølgelig kort vei til å overreagere på faren til barna dine. Fordi da, når det kommer den reaksjonen, så husker hun alt det faren har gjort mot henne. Og da blir det lagt på toppen av det som egentlig skjer i virkeligheten med barnefaren. Og da blir det 10 ganger verre enn det hadde vært ellers. Hvis ikke hun hadde hatt de erfaringene med faren. Så hvis man ikke skjønner det, så er det jo helt naturlig at det blir et veldig komplisert relasjon mellom foreldrene. Og akkurat dette med å ta hensyn til andre mennesker, det er klart at det gjør man jo jobb. Der er det jo lett å gjøre det for de fleste. La oss si at jeg jobber for et stort advokatfirma, så kommer da Telenor, og vi har oss som kunder. Og jeg vet at de er så tjukke i huet, så de er villige til sikkert å skaffe oss jobber for 700 millioner i året. Men så møter jeg da de ledelsen der, ikke sant, som vi skal forhandle med, og det er bare en gjeng drittsekker. Men jeg sitter jo ikke der og er krenket, eller om jeg overreagerer, og så jeg tenker at dette må jeg løse praktisk. Dette er et praktisk problem. Firmaen vil gjerne ha de 700 millionene. Her skal vi gå for løsninger. Så da kan ikke, og der blander jeg jo ikke inn følelsene mine. For det er greit å styre det, fordi det har ikke noe valg. Og hvorfor skal vi ikke gjøre det samme i relasjoner til den som er viktigst i livet vårt? Det er den som skal ivareta barna våre sammen med meg, da. Altså, hvorfor skal vi ha andre grenser for den enn vi har i jobb? Valgene våre tidligere i livet, de i dag og i fremtiden har naturlig både dårlige og ikke dårlige konsekvenser. Ikke sant? Det er jo, man gjør et valg, og så blir det forre konsekvenser. Noen ganger så er det bra konsekvenser, andre ganger så er det ikke bra konsekvenser. Og spørsmålet, kan man reparere dårlige konsekvenser, altså av noen valg vi har gjort før? Jo, kanskje kan det. Kanskje vi ikke kan det. Men hvis vi tenker at jeg skal gjøre alt jeg kan for å på en måte bøte på de negative konsekvensene, så får jeg kanskje et bedre fungering selv, og da er det lettere for meg å samarbeide med andre, spesielt med andre foreldrene. Foreldreansvaret for eksempel, det er jo liksom, det er noen som er veldig opptatt av det at det skal fungere til punkt og prikke. Det er ikke noe galt å mene det. Mellom velfungerende mennesker så går dette av seg selv. De samarbeider bra. Det er en av de viktige tingene. De snakker sammen. Men la oss man ikke er på det nivået, da. Hva er det viktigste? Er at foreldreansvaret utøves førsteklasses? Og hvis ikke er det, så lager man konflikt rundt det. Eller er det viktigst hvor mye tid man har sammen med barna? Altså, det er noe med å velge hva som er det viktigste i en relasjon. Akkurat som du skal oppdra tenåringer, så kan du ikke oppdra
en tenåring som om det er en baby, eller en treåring som flyr rundt som en galning. Altså, du må velge noen emner å grensesette på, og så må du droppe resten. Og sånn bør det også være med andre foreldre. Du må finne ut hva er det viktigste, hva er satsingsområdene mine. Altså, hva er det viktigste? Det utgangspunktet bør det viktigste for de fleste bør være at jeg får mest mulig tid sammen med barna. Problemet også med å være i en konstant konflikt med, eller en uenighet med den andre forelderen, er jo at det er skadelig for barna. Det er ikke bra for barna å leve i en sånn tordensky i hele oppveksten. Og er det det man unner barna sine? Er det å ikke bøye av innimellom og prøve å forstå den andre, også forstå seg selv, er det mindre viktig? Er det mer viktig enn at barna får en god oppvekst? Hvem er det som er hovedpersonen for de fleste barn? Jo, det er begge foreldrene. Det er helt normalt. Så opplever da noen foreldre at barna på en måte trekker seg unna etter hvert. Noen trekker seg litt unna, andre mer. Og spesielt når liksom barna på en måte trekker seg helt unna, selv om det er helt absurd mange ganger, så blir man redd. Glemmer barnet meg? Nei, barn glemmer ikke hvem du er. Hvis du er en god person, så vil aldri barnet glemme deg. Hvis du har mindre samvær enn det dere pleide å ha tidligere, så betyr det ikke at barna glemmer det. Barna har, det sitter i kroppen. Så det å gi barna gode opplevelser, det er jo avgjørende for både din relasjon til barnet ditt, men også for barnets fremtid. Hvor man bor, altså hvis man skal tenke hvordan skal jeg styrke relasjonen min til barna mine, så er det selvfølgelig, hvis jeg bor i barndomshjemmet, så er det et fluepapir på barnet. Altså, de fleste vil jo helst bo der de er vant til. Men hvis ikke du har noe barndomshjem å by på, så er det spørsmål om kan du skaffe barna hvert sitt soverom. Det er et pluss. Det er ikke det at man må skaffe de hvert sitt soverom, men det er et pluss. Det er noe med å bygge relasjonen. Om du ikke har det, så er det bedre at barna bor sammen i det ene soverommet som er, og så må du bo på stua når barna er hos deg. Det er det viktigste. Alt er jo egentlig løsbart. Det er ikke sånn at det er A4 at det må være sånn og sånn for at vi skal få det godt sammen. Det er spørsmålet er, trives vi sammen eller trives vi ikke sammen? Altså, barn er jo mest opptatt av at man skal ha det fint sammen. De er ikke opptatt av disse detaljene. Jeg hørte et radioprogram for mange år siden. Da spurte de ungdom om hva de tenkte om foreldrens grensesetting. Alle svarte det samme, at det kunne ikke være strengt nok. Det betyr ikke at de fikk juling, men det betyr at de følte at det var trygghet. Og hvis ikke det er strengt nok, så blir de utrygge. Problemet er selvfølgelig at hvis den ene forelderen har en oppdragestil, og den andre har en helt annen oppdragestil, så nytter det ikke for den som har barna minst å ha en hard oppdragelsesstrategi, fordi da vil man bli tuppet ut. Så da går det mer på at man må på en måte strekke seg i forhold til hva man vet er den riktige løsningen i barneoppdragelse, og må man akseptere en annen type strategi, fordi det viktigste for barna dine er at de har god kontakt med begge foreldrene. Så la oss si at jeg har barna mine annen hver helg, så nytter det ikke for meg, og moren er helt grenseløs, så kan ikke jeg begynne med kadaverdisciplin annen hver helg og i sommerferien. Vi kan ikke sitte hele sommerferien og så gjøre matteoppgaver. Vi kan godt gjøre det hvis de barna vil det, men hvis ikke de vil det, så er ikke det noe sjakktrekk. Det beste for barna også er at foreldrene bor i samme skolekrets. Det er liksom ideelle. For det åpner jo for god kontakt med venner. Det åpner for en grei måte å komme seg til skolen på. Og det betyr at det er ikke... De trenger ikke å flytte fra verden til verden. Men det er ikke slik at selv om man ikke bor i samme skolekretsen, at ikke barna har det bra. Det er an på hvordan jeg håndterer det selv. Altså, da må jeg bare løse den veien på en praktisk måte.
sånn at de får beholdt vennene sine, eventuelt etablere nye venner der de er hos meg. Altså dette går vel hele tiden på problemløsning, praktisk problemløsning. Barnas mening, det er klart at det er helt avgjørende ofte, eller det er alltid avgjørende når det kommer til stykket, hvis de er villige til å si hva de virkelig mener, og ikke hva de blir fortalt de skal mene. Og da må du spørre, er jeg attraktiv nok for barna dine? Er du trygg nok på, er de trygge nok på deg? Så svikter de normalt ikke. Altså de vil ikke da si, nei, han dusten eller henne kan vi bare hive ut. De vil ikke akseptere det. Altså, en jeg kjenner som var da, ville ikke bo sammen med moren til barna. Da, når det kom frem, så ble hun forbanna og sa at her, du får være glad hvis barna vil se deg i det hele tatt til han. Men han hadde så god relasjon til barna at når de spurte barna, så sa barna til moren at at det er ikke sånn det er. Enten så er vi like mye hos begge, eller så er vi mest hos han. Det var ikke fordi det var flaks, men det var noe med hvordan deres relasjon var bygd opp fra de var født og frem til dette skjedde. Så det er noe med å investere. Hver gang man møter barna sine, så er det noe med å investere i den tiden sammen. Ikke ha fokus på ting som er vanskelig, men investere i dette med at man skal ha det fint sammen, og de skal føle seg sett og respektert. Så det er klart det beste er at du, fra de blir født, er 100% i livet deres. Men hvis det ikke er sånn, da, så må man bare jobbe med oddsene. Da må man tenke, ok, hvordan skal jeg styrke oddsene mine, sånn at dette ender bra? Ikke bare fordi det er bra for meg, men det er mest bra for barna. Og da er det en bok som det er noe som heter Kjærlighetens fem språk, og de kan man både bruke overfor barna sine, og overfor hvis man har en kjæreste, eller en samboer, eller kone. Så er det fem kjærlighetsspråk, og det varierer fra menneske til menneske. Noen er opptatt av det, andre er opptatt av det. Det ene er anerkjennende ord, og det er jo ikke noe vanskelig å forstå at det er viktig for alle barn. Anerkjennende ord, altså jeg er stolt av deg, du er flink, jeg passer på deg. De fleste barn trenger å høre det, ikke sant? Det å få bekreftelser på at du er glad i dem. Hvis du skal dra det over til voksne mennesker, så er det ikke sikkert at hun eller han du har relasjon til, er like, at det med anerkjennende ord er like viktig. Eller kanskje noen er opptatt av å få anerkjenne ord i forhold til hvordan man ser ut, andre er opptatt av hvordan man kler seg, eller andre er opptatt av at du er flink til å lage mat. Altså vi har alle forskjellige, vi trenger anerkjenne ord, men med barn så er det enkelt, de trenger disse helt enkle tingene, repetisjoner. Så er det tid for hverandre. Altså hvis du ikke prioriterer tid sammen med barna, så kan du ikke regne med at de er villige til å kjempe for relasjonen, slik de ville sannsynligvis gjort hvis du bruker nok tid til det. Altså det å ikke bruke nok tid til det er en konsekvens, det får jo gjerne konsekvenser. Det betyr ikke at det er håpløst hvis du kommer skjevt ut, men da må du i hvert fall begynne å jobbe med det etter bruddet. Gaver, det er et kjærlighetsspråk for mange. Man kan jo ikke kjøpe barna sine, men på en måte gaver kan være mye forskjellige. Det kan være noe med en anerkjennelse på en måte for et eller annet. Vi snakker ikke om penger eller hva det er. Tjenester er samme. Hvis jeg gjør barnet mitt en tjeneste, da kanskje jeg går inn i korpset, selv om det er et sirkus og masse arbeid. Så kanskje barnet mitt føler at det skaper samhold mellom barnet mitt og meg, og pluss at det føler at jeg stiller opp for barnet mitt, gjør det en tjeneste. For eksempel hvis barnet ditt begynner å stå snowboard, så hvis du begynner å stå snowboard, så blir det en helt annen relasjon i forbindelse med det. Hvis barnet skal gå på kurs, og du går på kurs samtidig, så blir det et helt annet fellesskap rundt det med den snowboard-greiene, fordi da har man noe å snakke om når man kjører opp og kjører tilbake.
Mens andre foreldre som bare kjører og henter, det blir noe helt annet. De står bare og fryser og venter, så det blir ikke det fellesskapet. Ok, de stiller opp, det er ikke det at ikke det har noe verdi, men fellesskapet blir at man diskuterer etterpå, ja, hva gjorde dere, hoppet dere, ikke sant? Tok dere salto, hvordan gikk det? Det gjelder ikke bare snowboard, det gjelder alt mulig sånne ting, som hvis man gjør, la oss si at de begynner å gå på rulleskøyter, så gå på rulleskøyter selv. Og noen som er veldig de er opptatt i barnehageverden nå, er det å være lydør for barnas mening. Man skal høre på det, man skal finne ut hva de mener. Det betyr ikke at de bestemmer selv, men de skal komme til ordet med meningen sin. Det er noe som skaper trygghet, og de føler at du respekterer dem. Barnets kjønn, altså hvordan skal jeg styrke oddsene mine der? Jo, jeg må tilpasse aktivitetene. Det er det barna mine er opptatt av, hvert av barna mine er opptatt av. Det at jeg elsker å gå på ski, betyr ikke at hvis ikke en av de liker å gå på ski, så skal ikke jeg, det er kanskje ikke det noe sjakktrekk, å manisk dra det barnet ut på skitur. Det betyr ikke at barn skal bestemme alt i livet, men på en måte det er noe med å, altså la oss si at jeg har to døtre, og de liker ikke stumfilmer, men jeg elsker stumfilmer, ikke sant? For jeg liksom tenker Chaplin er jo helt unik. Men det er jo ikke spesielt, det bygger ikke relasjon mellom oss at jeg drar med de på stumfilmer. For de vil gå på helt andre filmer, det er det de vil se. Og da er spørsmålet, hvis de liker å sy, så må jeg støtte at de syr, selv om jeg ikke synes det er noe spesielt interessant å sy. Liker å svømme, så gjør vi det. Kanskje ett barn liker å svømme, det andre barnet liker ikke å svømme. Som amerikanerne sier, at man må skape minner sammen, ikke sant? Hvis man drar på en ferie sammen, så skaper man minner, og da snakker man noe i ettertid, kanskje man har noen bilder, og så ser man på det i ettertid, og så bygger man en historie. Og de historiene er gull verdt hvis det blir en uenighet mellom foreldrene. At man har at jeg har de historiene med mine barn. Så jo bedre vår historie er, jo større sjanse er det for at det ikke blir dramatikk rundt min relasjon til de. Mange mener jo at motparten, den andre foreldrene, ikke er helt normal. Men at jeg selv er helt normal, selvfølgelig. La oss si at det er sant, da, at det er bare jeg som er normal. Jeg kan jo ikke da gjøre noe med at jeg kan ikke få da den andre parten til å bli normal. Så det betyr at det er jeg som er normal, hvis det er sant, som må løse problematikken mellom oss. Altså du kan ikke forvente at en som er unormal skal løse på egen hånd problemer vi har til det normale. For den unormale vet jo ikke hva det er. Så det er mitt ansvar å redde barna i forbindelse med det, fordi jeg må utøve den rollen som normal. Mens mange de aksepterer jo ikke det, for de tenker at motparten er unormal, og da skal jeg i hvert fall ta motparten. Ja, det er helt feil strategi. Er den andre kynisk, så må du også være kynisk. Men kun så lenge det er til barnas beste. Altså det er alltid en grense, det er ikke noe feil å være manipulerende, det er ikke noe feil å være kynisk. Men det som er feil er at utøve disse tingene, slik at det ikke er til barnas beste, det er ikke lov. Men noen ganger så må man motmanipulere, noen ganger så må man være mer kynisk for å forstå motparten, sånn at man kan møte motparten på en sunnere måte. Driver motparten med hersketeknikker, så må du lære å håndtere de og leve med de på en sunn måte. Hvis du dytter inn der at du skal prøve da samtidig å lære barna dine å se forskjell på rett og galt, på egen hånd, så er det en viktig del av det å bygge en solid fundament for den grunnmuren til huset sammen med barna. Hersketeknikker er for eksempel usynliggjøring. Det er hvis den andre foreldren på en måte overkjører deg for eksempel, så må jeg tenke, hvordan skal jeg møte den overkjøringen? Finnes det en måte jeg kan møte den på som fungerer bedre enn den måten jeg møter overkjøringen på i dag? Latterliggjøring. Kanskje motparten
Jeg veldig glad i å gjøre narr av meg, spesielt til andre, så jeg hører det. Ok, la oss si at det gjør meg skikkelig sint. Men betyr det at løsningen er at jeg skal bli sint, eller betyr det at jeg må lære meg en annen måte å møte latterliggjøringen på, sånn at det ikke går utover relasjon, at det ikke eskalerer uenigheten og ikke går utover barna, men tvert imot. Hvis barna ser at jeg håndterer slike ting som dette er på en bra måte, så vil jo de like det, og de vil jo da få tro på meg. Tilbakeholdelse av informasjon, det er det mange foreldre som gjør. De sier ikke fra om ting, ikke sant? For at du skal komme fremstå som uopplyst, eller at du ikke greier å følge med, eller at du er sløv. Ok, hvordan skal jeg løse det? Gjelder skole eller barnehage? Ok, da tar jeg direkte kontakt med skole eller barnehagen. Jeg følger med på egen hånd. Jeg sitter ikke og venter på at jeg får noe fra motparten, for jeg aksepterer at jeg ikke får det. Da må jeg finne, er det noen andre kanaler jeg kan få det fra? En annen hersketeknikk er fordømmelse uansett hva jeg gjør. Det er jo ikke uvanlig. Det opplever mange i uenigheter om barn, enten det er i meglingen eller ikke før meglingen eller i retten. At det er feil alt jeg gjør uansett. Men jeg vet jo, hvis jeg vet at det ikke er riktig, eller hvis jeg vet at okay, det er kanskje noe i det, men ikke på det nivået der. Ok, hvordan skal jeg løse det praktisk? Det er da utfordringen min. Påføring av skyld og skam. Den siste hersketeknikken. Altså, motparten prøver å påføre meg skyld og skam, da, kanskje i barnas øyne. Hvordan skal jeg håndtere det? Alt dette er en del av det jeg bygger relasjonen til barna, som gjør at de stiller opp for begge foreldrene. Hvis det blir en uenighet, og motparten ikke bruker, er innenfor det akseptable. Så løsningen er ikke bare gå og være med på spillet, altså det er ikke, løsningen er ikke å bite på, altså mange hiver ut agn, og så biter jeg på, kanskje jeg biter på 10 ganger i uka. Så målet mitt da er ikke bite på i det hele tatt. La oss si at jeg biter på 2 ganger i uka, i stedet for 10, så er jeg på rett vei. Til slutt så er det ingen, så det er målet mitt. Det er praktisk problemløsning. Hvem av partene har vært villig til å sette barnets interesser og behov foran egne? Det er selvfølgelig gull. Mange sliter med å få til det. Mange jobber for mye. De er for lite hjemme sammen med barna. De sitter med telefonen når de er hjemme. Og alle voksne vet hvordan det er hvis man går på restaurant. Jeg går på restaurant med noen, og så sitter den personen bare med den telefonen. Og titter på telefonen. Jeg føler meg ikke akkurat interessant. Og verdsatt er jo ikke akkurat attraktivt. Og hvis jeg tenker barns opplevelse, det blir jo ikke noe bedre det. Så hvis ikke jeg greier å følge opp dette her og droppe den telefonen, hvis jeg skal ha en sterk relasjon til barna, så må jeg jobbe mindre når jeg har det. De må føle at jeg prioriterer det. Og dette er jo ting vi kan endre på. Det er ikke noe vanskelig å endre på det sånne utgangspunktet. Men problemet for mange er at de greier ikke allikevel, men det er fordi de ikke vil det, de orker ikke, eller de vil ikke, eller de føler det er umulig. Men det er et eget valg, det er ikke andre som bestemmer det, så jeg kan bestemme, ok, jeg jobber mindre, jeg snakker med arbeidsgiveren, jobber litt mindre, jobber mer når jeg ikke har barna. Og så når vi er hjemme, så sitter jeg ikke og ser på telefonen. Da snakker jeg med barna, leker med barna. En helt annen verden. Jeg kan ikke skylde på moren min, for hun aldri lekte med meg. Eller jeg kan ikke skylde på fetteren min, fordi han heller ikke lekte med meg, for han synes jeg var dum. Altså, man må slutte å skylde på alle andre, eller tenke, hva skaper trivsel i relasjonen mellom meg og barna mine? Og fokuset skal ikke være på hva motparten holder på, men fokuset skal være med hva vi, vår relasjon. Kort sagt, så er jo livet, det er jo valg. Og valg, det har konsekvenser. Jo mer tid til barna, jo mer vil de være hos meg. Jo mer solid blir relasjonen vår. Kvalitet og kvantitet. Akkurat som i voksenforhold. Det er ikke nok med at det er kvalitet, det er ikke nok med at det er kvantitet. Det må være begge deler. Det skaper sterke relasjoner.
kvalitet og kvantitet. Altså det går på omfang og det går på innhold. Begge deler må ivaretas for at ting skal bli sunne og langvarige. Støtteapparat og familie, klart, det er en annen måte det å bygge relasjon til barna sine på. Det er jo gull. Altså, og da betyr ikke, størrelsen på støtteapparatet det, eller familien, det er ikke avgjørende. Det viktigste er at det er et sted hvor barna føler at de er anerkjent og de trives. Det kan være en liten familie, det kan være like bra som en stor familie. Man må ta det man har og gjøre det beste ut av det. Flere mødre opplever i dag at de ikke får se barna sine. Dette er noe menn har opplevd siden steinalderen. Men nå etter hvert så har det blitt mer vanlig at også mødre kommer i den situasjonen. Og hvis man ser dette utenifra, så er det like absurd at fedre blir nektet samvær som mødre. Det er jo ikke mindre forståelig i noen av delene. Så det er ikke lett å forstå at det er sånn. Altså, hva kan en person oppnå ved å prøve å fjerne en oppegående foreldre fra barnas liv? Altså, det går an å forstå det, men sånn, hvis man er naiv, så er det helt umulig å forstå det. Men så lenge det er slik det er, så lenge meglingsapparatet ikke fungerer til å skjære gjennom, og domstolene de er feige, så må du tilpasse deg dem, så de tilpasser seg ikke deg. Selv om det høres rart ut, så er det ikke sånn det er. Altså det er om å legge til grunn at virkeligheten er den der, og så må jeg tilpasse meg hvem, okay, hvem er dommeren, hvem er sakkyndig, hvem er megleren, hva kan jeg få ut av dette? Noen ganger så får jeg ikke noe ut av det, men jeg prøver hele tiden å styrke oddsene. Finn ut hvem er disse menneskene som sitter her, som bestemmer, hva er det de er ute etter, hvordan skal jeg få de til å få fokus på barna og ikke på en av foreldrene? Hvordan skal jeg få de til å se den av oss som fungerer dårligst, sånn at de skjønner det og ikke bare bestemmer ut fra for eksempel ut fra kjønn? En annen ting er, som jeg sa i sted, var dette med hverdager. Altså det viktigste når det gjelder barna, det er hverdager. Det er veldig mange, spesielt de som er bånd i bøtta-foreldre, de som kommer fra bånd i bøtta-familier, de mener jo ofte at ingen kan feire 17. mai som de, ingen kan feire julaften som de. Det er ingen i verden som kan, altså da snakker vi om veldig dårlig fungerende foreldre. Men da må man fokusere på, ok, jeg kommer kanskje ikke noen vei der, la de få ha disse her grusomme 17. mai-feiringen og julaften. For det viktigste for barna er at de er mest mulig sammen med meg i hverdagen. Så vi må velge mellom julaften og, la oss si, halve tiden ellers i året. Så velger jeg selvfølgelig halve tiden ellers i året. Altså, at det går skeis noen steder, det må man akseptere. Altså, det er en naturlig konsekvens at jeg valgte å få barn med en som ikke forstår viktigheten av at barna trenger foreldrene like mye. Altså, det er mitt ansvar. Det er jeg som gjorde det valget. Jeg kunne valgt det bort. Det er ikke så rart jeg gjorde valget, fordi jeg skjønte ikke bedre. Jeg tenkte at det valget var veldig lurt. Hadde jeg skjønt det, så hadde jeg ikke gjort det. Så jeg kan ikke, det er ikke noe vits å klandre seg selv på det, men det er virkeligheten. At det er noe med å ta ting innover seg og akseptere virkeligheten. Da er det lettere å gå videre. En annen jeg kjenner var på sykkeltur, sammen med en han ikke kjente. Og da gikk det rykte på bygda at han hadde gjort det og det. Hun visste ikke at det var han hun syklet sammen med. Og så kjørte de forbi hjemmet hans, og så sier hun der bor han og han er den drittsekken, han har gjort det og det. Og da kommer du et dilemma, ikke sant? Skal du på en måte ta tak i det og si at det er ikke riktig, jeg er snill? Eller skal du bare ikke si noe? Altså, la oss si at du hører på bygda da, at folk begynner å snakke om deg, ikke, på en negativ måte. Du kan jo ikke fly rundt i alle hjemmene og si at du er snill. Så noen ganger så må man slippe den der behovet for å få oppreisning, for man får ikke den. De som liker deg, de som stoler på deg, de vil ta med klypesalt når folk snakker sykt om deg. Men du kan ikke, de som ikke liker deg, eller som hører en ting de
henger seg opp i, så kommer du ikke noe vei med de, så det er ikke noe vits å bruke energi på det. Det er mange som tar seg nær av dette her, men det er ikke noe mening i det. Du må bare la det fly. Det er bare å oppføre seg best mulig, så etter hvert så går det i glemmeboken. Så blir du godt likt igjen. De som liker deg, de liker deg. De som ikke liker deg, de liker deg ikke. Mange er opptatt av at det skal være rettferdighet i disse sakene her. Altså uenigheter om barn, det er bare å glemme. Det er ikke noe rettferdighet dette her. Det er et helt uinteressant uttrykk. Det er ikke sånn at det er jo ikke ellers i livet, eller i yrkeslivet, så er det ikke rettferdig der heller. Det er mange som får opprykk og bedre lønn som ikke burde hatt det, og kanskje noen som burde hatt det, de får det aldri. Noen er veldig opptatt av at det skal gå så mye bedre hvis de får en unnskyldning fra motparten. Jeg holdt et foredrag, og da var det en som sa at bare han hadde en langvarig uenighet med barnas mor, og bare han fikk en unnskyldning fra henne, så ville han kunne legge ting bak seg. Og da sa jeg selvfølgelig at den unnskyldningen får du aldri, men han hadde bestemt seg for han skulle ha den, så han kom aldri videre. Og så kan du tenke, hvem er det du har fokus på da? Er det deg selv og dine egne krenkete følelser, eller er det barna dine? Hvis jeg skal oppsummere, en forklarende og respektfull grensesetting er det mye trygghet i. Det skaper gode, sunne relasjoner. Overfor barna dine, så må ord og handling henge sammen. Altså, jeg kan ikke si en ting og gjøre noe helt annet. Altså, det skaper ikke tillit. Det må henge sammen. Det som de ser som kommer fra meg, det må henge sammen. Da stoler de på meg. Hvis de ser at jeg bruker ord og gjør noe helt annet, så kan de ikke stole på meg. Det er jo ikke noe rart. Det er sånn er det med voksne også. Og tror du ikke på noe selv, så er det ikke andre som tror på det heller. Altså hvis jeg skal på en måte overvise noen, så må jeg tro på det. Jeg kan ikke forvente at de skal tro på meg hvis ikke jeg utstråler. Jeg må i hvert fall må tro på det. Jeg må ha bestemt meg for at det er bra for barna mine at vi er sammen i et eller annet omfang. Hvis jeg virker vag, så klart, det er jo ikke, er jeg på et jobbintervju og virker vag, får jeg jobben? Jeg gjør jo ikke det. De som får jobben er de som overviser. Skal du få til noe, så må du gjøre det som skal til. Det er viktig å huske. Så du må alltid huske hvor langt jeg er villig til å strekke meg, ikke sant? Dessverre så er det mange som ikke er villige til å strekke seg nok. Men det må du, altså hvis du er uheldig i omstendighetene, så kan det bety at det får en langvarig virkning for relasjonen din til barna dine. Så du må velge hvor langt jeg er villig til å strekke meg for at dette skal fungere. Butter ting til slutt. Snakk med andre. Helst med fagpersoner som ser ting fra et utsiden og ikke innsiden av livet ditt. Det at du får andre perspektiver på det du står i, det er veldig bra. Det betyr ikke at ikke du har rett, men det betyr at du kanskje at du har rett, men at du kan selge din, presentere på en bedre måte. At du rett og slett blir klokere, selv om akkurat det du mener, det trenger ikke endre seg. Takk. Ferdig.